Dickie Dick Dickens. Och här är Radioteatret med sin tredje kriminalistiska serie om Dickie Dick Dickens. Av Rolf och Alexandra Becker. I kväll, nionde episode. Har de fått dem ett barn? Vi fortæller nu historien om Dickie Dick Dickens, toppnavnet på alle tiders gangsterrangliste. Dickie Dick Dickens, 10 ganger vinner av guldpistolen på bandiadene 1924, 26, 28 og 30. Bandiadene, hine praktfulle oppvisninger som ble avholdt hvert annet år, der alle spissene blant bandeførere fra hele verden ble innbudt til i dypeste hemmelighet og kunne kappes i forskjellige former for edel nid og elegant brutalitet. Ingen deltaker kan uten heftig hjertebank tenke tilbake på hine tiders strålende gangstermesterstykker. Og ingen kan unngå i erindringen å se for seg Dickie Dick Dickens utstrakte hånd om pistolen med den lett bøyde pekefinger på avtrekkeren. Men det var ikke bare på dette området den store Dickie Dick Dickens viste en fremtreden like beskjeden som naturlig. Mindre kjent er det faktum at han riktig nok som en slags biprodukt av hans gangsterale ferdigheter også startet et gramofonplatefirma. Dickie lot stjernegangstre med en meritliste på fra 40 mord og oppover tale inn nyttige mordanvisninger for nybegynnere og fuskere i faget. Disse platene eksisterer ennå, men dessverre er kvaliteten sørgelig redusert. Platefirmaet het aksjeselskapet Disco Dick. Og her er et lite eksempel fra en av platene der stjernegangsteren Somnam Bull forteller. To skjer med stryknin og et glass skum. Det smaker om... Det smaker sånn, ja, skal vi se. For med stryknin er død det svin. Ja, med stryknin da dør det svin. Av forståelige grunner må vi avbryte her. Alt dette, og enda meget mer, er den eventyrlige historien om vår Dickie Dick Dickens, herren over sjø og land og sine medborgeres lommer. Riktig nok kunne han ikke bestandig drive sin virksomhet uhemmet. For, som vi vet, er lovens arm lang, og Chicago-politiets arm er om mulig enda lenger. For å si det presist, den strakte seg helt fra Chicago til Yucatan, der oberst Barbarus Caradossa hadde sin estancia i den nordlige delen av Canastarica. Der ble nemlig Dickie Dick Dickens og hans trofaste følge arrestert av politiinspektør McKenzie. Ved hjelp av 5 tungt bevevnete kanastarikanske politifolk førte han dem til politistasjonen i Birkisamento. Og for å ordne med transporten videre til Chicago ringte politiløytnanten i Birkisamento omgående til utenriksministeren. Hallo? Ja, vi har en storforbryter her. Han må transporteres videre til de forenede stater. Han heter Dickie Dick Dickens. Pocker i bombo della furfioso! For noe visse vasso! Dickie Dick Dickens, senor, har vært morte. Har vært død i 36 timer. Hva? Er du helt sikker på det her, minister? Absolumento! Si meg, senor. Hvem har fått dem til å gå på denne skrøna? En amerikansk kriminalekspert, politiinspektør McKenzie. Det er possible, det er possible! Det kan ikke være han. Inspektør McKenzie vet meget godt at Dickens er død. Ja, ja, men hva skal jeg gjøre nå da? Ah, den mannen som påstår han er politiinspektør McKenzie, han er en banditos. Arrester ham og la de andre løpe. Og den pliktoppfyllende politiløytnanten gjorde som han hadde fått ordre om. Dickie og hans venner kunne gå. Og de omtenksomme gangsterne forsømte heller ikke å ta med også de 30.000 dollars som var utlovet i belønning for å fakke dem. Foruten at de forsynte seg med politifolkenes våpen og stedets bil. Pengene, våpnene våre og bilen, fort! La oss få telefonen
neste politidistrikt. Ja, men det er ikke mulig, løytnant. Telefonledningen er kuttet over. Nå, løytnant. Tror ni nå at denne mannen var Dickie Dick Dickens? Denne markante latteren kom fra papegøyen Hannibal, en trofast fugl som hadde sluttet seg til Dickie. Men som han i farten hadde glemt å ta med seg. Den fordømte fuglen han hadde vært igjen. Det likte han. Tjekk i høget min. Ja, bare driv gjøren med meg. Og sersjant Martin, ja. Gå til nærmeste apotek og hent meg noen piller. Piller, ja. Skal bli. Piller for hva? Ja, jeg får alt mulig. Ja, vel. Nyrer, galle, lever, mage. Og denne dikken spryter helsa totalt med på meg. Ja, hvordan kan et menneske ha så meget flaks? Det er imot naturens orden. De påstår altså for alvor at en mann var Dickie Dick Dickens. Kan et sånt menneske virkelig kalle seg politiløytnant? Se dem om da, mann. Pengene vekk, bilene vekk, våpnene. I hele Amerika finnes det bare ett menneske som kan greie det der. Og det er Dickie Dick Dickens. Tro en hårdt prøvet nedbrutt mann på hans ord. Ja, det kommer til å koste meg stillingen min. Forbasket også. Hvorfor innlopte jeg meg nå med det der? Ja, de bør ikke lage. Det koster meg også stillingen. Forsøk heller å finne ut hva vi nå skal gjøre. Ja, hva kan vi gjøre? Vi er avskåret fra omverden. Ingen bil. Ingen telefon. Finns det bare en telefon her da? Men nei da. Nei, naturligvis. Så liten er ikke Birkvis Amento. Vi har et postkontor. Ser vi det? Ser vi det? Ja, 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 men postkontoret er stengt. Det er midt på natten. Åpner ikke før i morgen tidlig. I morgen tidlig. Og McKenzie han gråter på stranden. Han speidede ut over hav. Han speider forgives mot mannen. Men han ser han ingenting. Ser han jo ingenting. Ser han jo ingenting. Ikke Tinamento, Bicco Matti! Non è possibile, non è possibile! Det er ikke mulig, senor! Unnskyld, men jeg har selv hatt en telefonsamtale med politiinspektør McKenzie. Inspektør McKenzie. Jeg har dessverre fått full visshet for at de, herr utenriksminister, i høy grad har overskredet deres kompetanse. Barucca, Caramelias! Vil de begynne å foreskrive meg hva jeg skal gjøre, Don Pepito, hva? Efter forfatningen henhører politiet i vårt land under innriksdepartementet, altså under meg. Ha? Men i natt har de over hodet på meg gitt ordre til en av mine politioffisere, og det er ordre av hårreisende toppelighet. Og la Dickie Dick Dickens løpe, og politiinspektør McKenzie arrestere. Arrestere. Det er rystet politiinspektør McKenzie, vårt lands gjest. Mitt departements spesielle gjest. Departements spesielle, he? Det kommer til å få de mest beklagelige utenrikspolitiske følger, og en diplomatisk konflikt med de forenede stater kan vi ikke tillate, senor. Konflikt og departement og status unidos, hva? Tror de, senor, at de behøver si det til meg, hva? En kredito på 200 millioner dollar står på spill. Men det er i alle fall en utenrikspolitisk sak. Det angår ikke det ringeste. Det faller innenfor min kompetanse. Da var det å ønske at de oppfyllte deres plikter like grunde som jeg var fra mine. Caramba, Petito! De skal være litt forsiktig, si. Piano, pianissimo, de. Med å blåse dem opp! Efter denne varme og tildels friske kompetansestrid mellom uten- og innriksministeren, nådde man til slutt allikevel frem til en felles beslutning. I betraktning av at det sto en kredit på 200 millioner dollars på spill, ble pågripelsen av Dickie Dick Dickens nå en politisk nødvendighet. Vevnede styrker fra utenriksdepartementet og innriksdepartementet og politiet arbeidet omsider hånd i hånd. Over hele Costa Rica begynte en finkjemmingsaksjon som landet aldri hadde sett maken til. Alle disponible krefter rykket ut fra kasernene. Kompani! Giv! Ert! Fremmed! Ert! Skvadron til S! Lettram! Ert! Kjør! Militær- og politipatruljer gjennomsøkte byene. Lette gjennom hoteller og andre offentlige bygninger.
finkjemmet skogene, sperret veiene og elveløpene, gjennomrotet havnene, og la en fullstendig hermetisk sperring langs landegrensen. Et finmasket garn ble lagt over hele landet. Et garn selv ikke Dickens og hans venner ville kunne smette igjennom. Men det var ikke bare militær og politi som lette etter den store mann fra Chicago. Han hadde også en annen fiende for hvem det var en tvingende nødvendighet å få slå kloen i ham. Oberst Barbarus Caradossa. Avsted, avsted, elskede hjertedame. Vi har ingen tid å miste. Hvert minutt er like kostbart for meg som en kilo diamanter. Min Dossi, min Barbarus. Jeg flyr, iler, haster, jeg styrter. Men hvorfor gjør vi grunn det? Hva var det der med et kilo diamanter? Men Esmeralda, min skjønne du, har jeg ikke sagt deg at vi må fange Dickens? Så å si snappe ham ut av politiets klør. Og når jeg først har ham i jern og bolt og slå og lett metall, da må jeg naturligvis omgående drepe ham. Med all mulig grandessa, naturligvis. Men Barbarusken min, hva vil politiet? Hold tuten på deg, min aller elskede! Ditt og mitt liv avhenger av senor Dickens ikke kan angi oss. La oss håpe skjebnen er så nådig at han ikke alt har gjort det. Hører du ikke, Esmeralda? Denne mannen vet om mine revolusjonsplaner. Helt bortsett fra at han også kjenner til mine små forretninger med kokain og sånne ting. Og hva skal skje nå da? Vær så snill å begripe at Dickens er arrestert og ført vekk. Og om en halv time blir han transportert med Birkimismento-ekspressen til hovedstaden. Og vel, jeg må befri ham, og derefter drepe ham. Med all mulig grandessa, jeg vet det. Være den uendelige godhet å slå på radioen, du min sjelsvenninde. Jeg må kontrollere klokken min. Etter nyhetene kommer en kunngjøring fra politiet til alle lyttere. Det er i natt lykkedes den nordamerikanske gangster Dickens, som for tiden befinner seg i Canasta Rica og unnkommer fra politiets varetekt sammen med sine tre medskyldige. Det er det verste. Alle fire befinner seg ennå på fri fot. Militær og politiet har innledet en systematisk ettersøkning. Befolkningen bes om å hjelpe politiet. Bomber og granater! Esmeralda, tidspunktet er inne til en ed. Ja, det er for sent. Alt jeg har planlagt er tilintetgjort, ødelagt, knust. Esmeralda, et lommetørkle om jeg tørbe. Mine kanasterikanske tårer strømmer. Så. Takk. Og om jeg, sagt modige, tappre, trofaste menneske, om jeg bare hadde denne senior Dickens mellom tennene mine, da sverger jeg deg, Esmeralda. Jeg sverger at jeg... Ja, hva sverger du da, elskede obersten min? Jeg vet ikke riktig, men den eden skal jeg holde. Barbarus, du må holde i alle fall en halv liter av blodet ditt noenlunde koldt. Ja, Esmeralda, du finner alltid de rette ord. La meg tenke. Denne Dickens er forslagen. Meget forslagen. Over hele landet leter man efter ham. Hva kan han da gjøre? Ja. Du har rett. For ham er det nå bare ett sted der man ikke leter efter ham. Ett hus hvor han kan føle seg sikker. Og det er mitt hus. Ditt? Her? Jeg tenker... Her kommer altså senioren til å søke ly, hvis han vil føle seg sikker. Ha. Jeg må, Esmeralda, pakke sakene mine. Oberstøten min, har du en plan? Min hjerne arbeidet bare for å klekke ut en beskjeden generalstabsplan. Så. Men før jeg selv var klar over det, var det enda en gang blitt en genistrek. Ja. Man kan ikke fornekte sin natur. Og bare bussen min. Men det var ikke bare den geniale militærstrateg Caradossa som hørte meldingen om Dickens flukt. I en liten landhandel i utkanten av junglen, der man for noen få pesetas kunne få seg en kraftig frokost, hadde verten slått på radioen for å underholde gjestene sine. Innledet en omfattende ettersøking.
Befolkningen blir bedt om å gi øvrigheten all mulig støtte i anstrengelsene for å pågripe gangsterne. Der er oppsatt en ny belønning på $30,000 for pågripelsen av Dick Dickens og hans medskyldige. Opplysninger kan sendes i telefon til hovedkvarteret for politiet eller til nærmeste politimyndighet. Vi gir nå på nytt signalementet på det... Slå av radioen, Bonzo. Ja. Dick Dickens er omtrent 1 meter og... Men Caballeros, hvorfor slår dere av radioen? Ja, den kjeder oss, senor. Jeg skjønner ikke det. Jeg synes dette var veldig spennende. En forbrytejakt over hele landet, oi. Hvis de tillater så... Ovalt ansikt, brunt hår og lyseblå øyne. Da han sist ble sett, så var han klett... De bare kaster bort tiden der, senor, hvis de hører på det tullet der. Sier de det? Men $30,000 belønning, det er sannelig penger. Vi kunne kanskje spesialisere oss på det, gutten min. $30,000 i uka. Og hvem kan vite det? Kanskje de menneskene dukker opp her i nabolaget? Kanskje de til og med kommer inn her for å spise? Hva i all verden skulle de ville her da, min gode mann? Gjemme seg, naturligvis. Unnskyld, jeg må slå på igjen. Men jeg vet jo, jeg må bare la betale først her. Vi har nok så dårlig tid. Ja, regningen er klar den. Men kjære, det haster ikke for meg. Bare jeg får slå på. Vi skal ikke oppholde mange sekundene. Se. Vær så god. Her, jeg håper de kan gi igjen. Ja, det var en stor seddel. Det hadde jeg ikke trodd. Men vekslepenger har jeg. Her skal de se. Ja, disse pengene her vil jeg nå se litt nærmere på. Bare gjør det. Imens slår jeg på. Slanke, usett vanlig, velformete ben. De hørte en etterlysning fra politiet. Takk for oppmerksomheten. I husmorens halvtime hører de nå et foredrag om speilegget gjennom tidene. For sent, det var synd, for sent. Ja, sørgelig det, senor. Jeg skjønner ikke hvorfor de ikke slo på radioen tidligere, siden denne sendingen interesserer dem så sterkt. Hva mener de? Men, ut med oss, dere. Vi må ned bakom palmene. Ja, på gjensyn, min gode mann, på gjensyn og vær nå våken. Kanskje de kan tjene $30,000 i belønning. Adjø, caballeros. Adjø, senorita. Ja, er du sikker på at ingen ser eller hører oss? Nei, men ikke lenge. Ja, det vet jeg også det. Jammer. Hvis hele landet jager deg, gjem deg ei i palmelunden. Ja. Tror du meg, det hjelper ei. Ganske radig blir du funnet. Bonzo, du kan ikke være riktig navla. Du driver med disse dumme versene. Ja, så er de dumme også. Ja, så dikke gutten min. Og har du tenkt å gjøre? Jeg er lei for det, men situasjonen er virkelig alvorlig. Grensen er sperret, og bak hver busk lurer politipatrulje. Inspektør McKenzie, han blir temmelig forbannet på oss nå. Og da er han både farlig og snar på labben. Jeg tror det er bare en ting vi kan gjøre. Et sted hvor vi kan være sikre. Hva er det henne? På Oberst Caradosas estancia. Hæ? Det skjønner jeg ikke. Ganske enkelt. Oberst Caradosa vet meget vel at vi kan angi ham. Og da er han ferdig. Han kan gjøre 1 av 2. Enten selv flykte for politi og prøve å få fatt i meg. Og i begge tilfeller, Caradosa må forlate huset sitt. For muntlig har han gjort det alt. Ja, og da... Da står huset tomt. Og det er godt befestet, skuddsikre kjellere. Og ingen kan falle på å lete der hos vår verste fiende. Åh, Dickie, du er vidunderlig, altså. Ja. Altså, kjære venner, nå kommer den besværligste del av reisen. Vi må uoppdaget ta oss frem til estancia til Caradosa. Legg oss på lur i skogkanten der og se hva som foregår. Det er rene urskogen dit. Noe særlig brolagt er veien ikke nei. Ja, gutten min har jo ikke tatt det vann over huet nå. Vi har hatt litt vann over hodet før i tiden også. Det pleier å gå bra. Jaha, så går vi da. Møysommelig banet Dickie og hans venner seg vei gjennom urskogen. Uten kniver eller masjeter, uten hjelp fra de innfødte. Den hete, fuktige luften i det grønne helvete tok nesten pusten fra dem. Søt orkideduft forvirret deres sanser. Apene kretset om dem. Kolibriene flagret. Blader raslet. Ingen visste hva som skjulte seg ved neste skritt. Giftige slanger, ville dyr eller politifolk? Selv om politifolk sjelden gjemmer seg under rasle blader i jungelen. Ingen ettersøkning, hverken McKenzie eller Caradosas, kunne være så grusom som denne pinefulle marsj gjennom junglens grønne, skrikende helvete.
Dette var jungelens stemmer. Mens Dickie gjennomførte sin strevsomme mass, satt politiinspektør McKenzie, sergeant Martin og politiløytnanten på politistasjonen i den bitte lille landsbyen Birkisamento. Enten de ville det eller ikke, måtte de bli sittende der og vente på en større kavalleriavdeling før de tok opp jakten på Dickie Dick Dickens. Det eneste Dickie hadde efterlatt seg da han dro, var som før nevnt papegøyen Hannibal. Møkkablei! Møkkablei! Jeg skal gi deg møkkablei! Yes. Og den motbydelige stemmen gjør meg rasende. Alt her gjør meg rasende. Ikke bare det at den ikke får sove her, men at den har med verdens dummeste politifolk å gjøre. Ingen fornærmelser, takk. Fornærmelser. At jeg overhovedet snakker om dem, er ren og skjær smiger. Å, Dickie Dick Dickens, om jeg kunne få se deg hengt, så skulle jeg danse krigsdans og glede. Ja, herr inspektøren, ekstra blodtørstig i dag. Hvem har sagt til dem at de får lov å lukke opp kjeften i det hele tatt? Ja, jeg er blodtørstig, merk dem det. Jeg fråder av raseri over det, Dickie Dick Dickens. Tjukk i huet, tjukk i huet. Jeg har nok ikke lang tid igjen. Jeg kan jo slippe løs papegøyen, så irriterer ikke denne meg, i alle fall. Jeg takker dem, herr løytnant, for den modelige omsorg de viser meg. Nå, vent litt. Nå, hva er det? Ikke slipp den ut. Nei, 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 som de vil. Jeg trodde... Ikke tro noen ting. Tenk dem om heller. Fortalte ikke denne Dickie Dick Dickens med stolthet at denne papegøyen fløy efter ham overalt? Nå, sergeant Martin. Ja! Hvilke slutninger kan det gløgge hurens trekke av det? Derav trekker jeg den slutning at papegøyen flyr etter Dickens, hvor han så er. Ja, og så er det mer de har å si med den fordømte høytalestemmen deres. Ja, papegøyen flyr! Den flyr! Ja, ja, den flyr. Og viser oss kanskje veien til Dickie Dick Dickens. Oh, Hannibal. Ja, du er snill, papegøye, du. Hvor er eieren din? Hvor er det blitt av ham? Mine damer og herrer, vi vet hvor han er. Nemlig i skogkanten ved oberst Caradossas estancia. Der hadde de funnet et godt hjemmested hvor de kunne ha overblikk over hva som gikk for seg på estancian. Noe vi aldri har hørt om før, hendte nå. Den store Dickie Dick Dickens ble grepet av en lett nervøsitet. En nervøsitet som for øvrig gir oss enda et menneskelig trekk i denne merkelige mannens psyke. For finnes det overhovedet store menn som ikke til tider viser tegn til svakhet? Vi vet at president Wilson for eksempel skalv av bevegelse første gang han fikk se på Pocatapetl. Og en tysker ved navn Bismarck gråt som kjent ved flere anledninger. Hva er du venter på nå da, gutten min? Å, bli sikker. Vi må vite at huset er tomt. La oss gå bort og se etter da. Vi blir her og ser hva som hender. Kanskje noen av folkene til Caradossa er der ennå. Dette er helt skrullet. Vi må gå og se etter. Er huset tomt og du er inne, da er det ingen som kan deg finne. Ja, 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 ja. Men hvis du bare utenfra glaner, er det folk der i lange baner. Hold kjeft nå da, Bonzo. Det var stygt sagt, Mr. Dickens. Ja, det var meningen det. Se der, se der. Hva? Nei, jeg kan ikke se noen ting ennå. Nei, takk ikke, gutt min. Det er ikke noe som rører seg. Selv det mest trofaste blikk kan ofte være kortsynt. Og i dette tilfellet var veteranen Opa Krekkel ikke på noen måte vidtskuende. Det gjaldt forresten ikke bare ham. Tingenes virkelige sammenheng kunne ingen av dem hverken se, høre eller ane. Bak den rikt forsirete inngangsdøren lurte Donna Esmeralda, Caradossa og obersten, som med falkeblikk speidet mot det skogholdt som lå nærmest huset. Oberst Caradossa hadde fått øye på Dickie og hans kamerater. Han kunne se dem ganske tydelig. Snuppen min, du må ikke flagre slik med gardine. Jeg flagrer ikke med gardine, engelen min. Jeg er sikker på at din henrivende fantasi som får deg til å kalle meg oberst Snuppen også kan gjette seg til hva jeg gjør nå. Jeg tenker febrilsk. Åh, fint, Barbarus. Tror du planen din lykkes? Esmeralda, mitt duehjerte. Ja. Sømmer det seg for en oberst inne? Hvis mannen er en hederlig revolusjonsleder og kokainsmugler og gir uttrykk for tvil om noe slikt? Nei. I andre familier vil man kalle en slik tvil for høyforræderi og likvidere lite troende kvinner. Ja. Esmeralda, stunden er inne. Vi kan handle. Kom. Min tappre viv. Ja. Nå
ser jeg noe også. Dikke, det kjører en bil der. Ser du en bil når klokka er 8, da har du som du vil du fått det. Men ser du en bil når klokka er 9, da ganske straks du død skal bli. Mr. Dickens, klokka er 9 nå. De flykter virkelig. Jeg lar dem kjøre. Vi venter enda et kvarter, og så går det inn i huset. Et kvarter gikk, uten det ringeste tegn til liv i hus. Glad og lett kunne de fire sammensvorene gå inn i oberstens hus. Da de med øvete håndgrep åpnet døren, slo et ur et eller annet sted der inne. Det var som uret ville advare dem. For alle tilfelles skyld, vi må undersøke huset grundig. Løs sikringene på pistolen. Det er et nydelig hus, det får han si. Hold dine arkitektoniske betraktninger for deg selv, Oba. Men hva er det med deg, da, gutten min? Du er jo helt forandret. Hvor rett den gamle mannen hadde i den bemerkningen, visste han ikke selv. Dickens var forandret. En følelse han selv fant uforklarlig hadde tatt makten over ham. Det var som en jernring hadde lagt seg om hjertet på ham. Men tapper og besluttsom, som han en gang var, beholdt han denne følelsen for seg selv, og skred gjennom huset sammen med sine kamerater, og undersøkte det etasje for etasje. Oh, Dickie, jeg synes alt er så underlig her. Ja, jeg også. Men hold kjeft nå. Hold tømte skuffer og åpne skap. Ingen tvil om at her er pakket i hui og hast. Det er det en kaller flukt. Vel, la oss se etter i kjelleren også. Ja, og etterpå skal det bli godt å få sove etter alle sitt her basset. Det skal du få, Opa. Det skal du få. Sånn gikk de alle ned i kjelleren. Mann etter mann etter mann. Og en kvinne. Fornemmet de da ikke de skjebnesvangre hendelser som truende tårnet seg opp omkring dem? Dickens. Hvor har du din over et helt kontinent så berømte sposans? Og hvor er det blitt av Bonzos synske evne til å forutse far? Og Effimarkonis kvinnelig instinkt? Og Opa Krekkels erfaring? Nei, de merker ingenting, aner ingenting, deres instinkter sover. Eller skyldes de merkelige følelsene som har bemektiget seg gangsterfyrsten en forutanelse? Vi vet det ikke. Og skjebnen går sin gang. Her er jo faktisk en liten festning. En skuddsikker dør. Her har vi et godt hjemmested i alle fall. Vær så god, tre innenfor mine herskaffer. Dere må bøye dere, ellers dunker dere huet i dørkarmen der. Du varsler ikke godt, Mr. Dickens. Da begynner du nå igjen, da. Må du gå kroket ned i kjeller, da er det ganske snart det smeller. Men kan du lett gå oppreist ned, da får du både ro og fred. Det kan jeg si deg, din tullebukk, at nå kan jammen snart være nukk. Mr. Dickens, Mr. Dickens, se der. Hva er det? Dickie, pass opp. Hold opp døren. Ja, det er for sent. Hvorfor døpt, og så døra smalt igjen? Lukk den opp. Det går ikke, Mr. Dickens, det går ikke. Så sant, den er ikke til å få opp. Ja, men hva skal dette bety, da? Nei, den er faktisk låst. Men hør. Det er noen som låser utenfra. Han går opp. Skyt opp låsen, Bonzo. Tre skudd. Gjerne, Mr. Dickens. Det hjelper ikke. Den er skuddsikker. Vær stille. Hører dere noe? Nei, ingenting. Bare en vannkran som drypper. Den ikke bare drypper, den renner. Den fosser. Ja, gjør det. Vi må skru den igjen. Gå i gang. Finn ut hvor den er, og så steng den. Det vinduet der oppe, det er for et fordømt lite. Ingen kan komme gjennom det. Jeg har også lagt merke til det. Men ikke si noe, ikke skrem de andre. Se å få stengt den fordømte kranen, Bonzo. Ja da, jeg har vunnet den, Mr. Dickens, men den kan ikke stenges. Ja, kløne! Prøv selv da vel. Ja, gå til side her. Ja, skynd deg, Dickie. Jeg blir våt på benet. Den går ikke, Fy. Den går faktisk ikke. Vannet fortsetter å renne. Noen har skrudd på der oppe. Vi skal drukne som kattunger. Jerndøra er låst utenfra, og vannet stiger. Nei, Dickie. Jeg vil ikke dø på denne måten. Ikke med vått hår, Dickie. Så,
sjefi, rolig skatten min. Ferdes du i dystre kjeller, innestengt som fengselsceller, sorg og jammer, kjære nøden, rene rame, drukne døden, og Mr. Dickens, for en rystende skjebne. Dickie! Så, vi må forsøke å komme ut. Har de allerede fått dem et bad på morgenkvisten, senior Dickie? Dickie! Der oppe, i vinduet, oberst Karadoss. God dag, senior Dickens. Jeg henrykt over å se dem igjen. Jeg kan dessverre ikke si det samme, oberst. Og hvilket øyeblikk er ikke dette for en mann med så begrensede åndsevne som jeg? Denne stolte time da det lykkedes meg å overliste en åndsfyrst av deres dimensjoner, senior Dickens. Gratulerer, oberst Karadossa. De er den første som har greid det. Det gleder meg oppriktig. Oh, men de kjørte da deres vei sammen, deres kone. Ja, vi så at dere kjørte. Det var også en liten list. Skjønne dame, i bilen satt en indianer ikledd min uniform. For øvrig et fiff som jeg har lært av dem, senior Dickens. Vel og bra, men hva har de tenkt å gjøre? Hva vil de med meg? Vil de ha penger? Nei, for et nederdrektig spørsmål. De vet selv hva jeg har i tankene. Jeg kommer til å utgyde tårer, men drepe dem, det må jeg. Det er den eneste måten jeg kan bevare sikkerheten for min familie og min egen ringeperson på. De forstår de vel? Jeg forstår bare at vann allerede rekker meg til knærne. Rektig, ja! Storartet! Da kan det ikke være mer enn tre kvarters tid til de er døde. Ganske kort tid. Og så adios, senorita, senores. Nå finnes det ingen redning. Slik, mine damer, dreiet skjebnens uavvendelige hjul. Grøssende av medfølelse vender vi oss vekk fra denne menneskelige og gangsterlige tragedie. Som om han alt på forhånd hadde hatt en anelse om at denne timen skulle komme, skriver Dickie Dick Dickens allerede på første side i sine erindringer, som utkom 12 år senere på en lang rekke språk. Noen betraktninger om hvilken nytte vi kan ha av vann. Vann er bare livsviktig, skriver mesteren, i den utstrekning det finnes nok av det til å slukke tørsten. Vann i større mengder, derimot, kan føre til døden ved drukning. En betraktning som for øvrig innbrakte ham en æresdoktortitel fra Academy of Aquastudio i Miami og det vannbiologiske institutt i Roma. Ennå den dag i dag lærer de innfødte barna i de selvstendige staten i Afrika denne betraktning utenatt. Dette var det kjente barnekor fra Ukwambo. Men, mine damer og herrer, la oss vende tilbake til det vannombruse kjellerlokalet hvor våre dødskandidater befinner seg. Kommer de til å lide en kvalfull drukne død? Kommer Dickie Dick Dickens, gangsterfyrsten, til å dø? Alt materiale som er innsamlet om denne begivenheten vil bli bearbeidet og foreligge om noen få dager. De må derfor ikke glemme å slå på radio neste lørdag. Da får de høre mer om denne oppsiktsvekkende sensasjonelle, den farligste mannen i Amerika, Dickie Dick Dickens! I den 9. episode av Radioteatrets kriminalistiske serie om Dickie Dick Dickens, av Rolf Alexandra Becker, oversatt av Hans Heiberg, og til musikk av meg og Gunnar Sønstevold, teknisk regissert av Victor Sandahl, og instruert av Paul Skoe, deltok også følgende skuespillere med vekslende hell. Halloman og papegøyen Hannibal. Puss i kombinasjon, va? Ja, men Arne Bang Hansen greide det bra. Det synes jeg Rolf Just Nilsen gjorde også, i rollene som syngende gangster og krovert i Canastarica. Brita Lek Hansen hadde bare én rolle. Som hallodame i Canastarica Radio. Ingeborg Kokk og kringkastingens guttekor sang. Ja, og så er det de gamle travene da. Ja, Dickie Dick Dickens, Frank Robert, Effie Marconi, Randi Norby, Opa Krekkel, Birger Løvås, Bonzo, Karsten Winge, Lionel McKenzie, Alfred Maustad, Sergeant Martin, Arne Lee, Oberst Barbarus Karadossa, Espen Schönberg, Esmeralda Karadossa, Bab Christensen, utenriksminister i Canastarica, Arastata Ramoro, Per Theodor Haugen, Don Pepito, Erling Lindahl, og løytnanten Per Gjersø. Ja, så var det oss da, Lasse. Ja, vent litt, Sverre. Jeg har nemlig fått en god idé. Nå? Igjen? Ja, nå skal du høre. Kunne det ikke være morsomt å få vite hvordan lytterne ser på oss? Jo, men hva mener du egentlig nå? Jo, vi kunne for eksempel be dem som eventuelt skulle ha overskudd til det og tegne situasjoner fra serien, slik som de oppfatter dem. Aha, og sende tegningene inn til radioteatret, mener du? Nettopp. Ja,
Men tør vi be dem om det, da? Ja, hvorfor ikke? Det kan da sikkert bli noe morsomt av det også. Ok, vi kan jo prøve. Altså, mine damer og herrer, send deres tegninger fra serien om Dickie Dick Dickens til Radioteatret Oslo.